Verden er et glassmaleri. Et glassmaleri av strukturer og fenomener og forskjellige åsteder i verden. La oss si at dette her er hele verden. Dette her er alt som eksisterer. Her er Mars og Venus og solen og månen og norske storting og skosålene til fetter Anton og absolutt alt er her. Og la oss si at verden er et glassmaleri. Nå ser ikke dette ut som et glassmaleri, for det er en murvegg, men vi kan godt si at det er et glassmaleri. Vi kan forestille oss at det er et glassmaleri. At dette er bilder i et glassmaleri. Og det er også sant å si at verden er et glassmaleri, fordi når vi snur på hodet, så ser vi hele tiden noe nytt. Altså vi blir hele tiden konstituert som scene, eller konstituert i forskjellige syn hele tiden av verden. Nå ser jeg en bil, nå ser jeg et tre, nå ser jeg en murvegg. Og sånn er det alltid, og derfor så er det medfølgelig riktighet å si at verden er glassmaleri, fordi verden endrer seg hele tiden, rent optisk sett eller synsmessig sett. Men det som er interessant her med at verden er glassmaleri, er faktisk ikke bildene selv, ikke det vi ser, men faktisk fugen. Fugen mellom alle bildene. Nemlig moralen i mennesket og moralen i verden. Det finnes et ord, et begrep som heter eksistensmoral, som er et ord jeg fant opp for 10 år siden, som jeg synes er veldig dekkende. Eksistensmoralen er å opptre som fugen i forhold til verden som glassmaleri.